også Katarina i gym, noe vi aldri glemmer. Men så i starten av 10. klasse fikk vi importert en Ola svenske til Rusmølla skole. Han het Pierre. Når Pierre ankom Ruseløpet for første gang, hadde han halvlangt hår, en del skjeggvekst, og fikk derfor kallenavnet Jesus i kort. Pierre, eller Jesus, har lært oss alt som er av gym. Alt fra breakdance til parkour, og han mestrer alt. Det er vel like før han begynner å gå på vannet. Mellom læreren kjemi og fredagshumoren har klasse 10C etablert et godt forhold til hverandre. Vi har nå vennskap både på tvers av øst og vest, takket være en blandingsklasse med masse forskjellige miljøer. Vennskapet i klassen har vokst mer det siste året på grunn av utflukter og opplevelser vi har hatt sammen. For eksempel hadde vi en strålende tur til Berlin som vi tok i pinsen. På vegne av hele 10C vil jeg da si takk til alle de engasjerte foreldrene som gjorde det mulig for oss, og en spesielt takk til Pia som ledet oss gjennom Berlin med et smil av munnen. Tusen takk. Men så klart, vi kommer også til å huske de små tingene her. Som kakebakningen til Anna, Trygve som tegner perfekte kart på tavlen i de små 5 minutters pausen vi har. Den lange køen foran knøttile sminkespeilet. Syke spørsmål om tidsak. Og fellessang til sangen Last Christmas. Så, en ting er sikkert. Til neste år kommer alle sammen til å tenke tilbake til det som var klassen 10C, og skulle ønske vi kanskje hadde 1 år til sammen. 10C, tror jeg vi kommer til sammen andre til slutt. I 2009 så ble klassen dagens lys. En